Så til dagens debatt. Ord er makt. Det er forskjell på å legge om politikken og legge om retorikken. Men hvis du vil vinne valg, så kan det siste være like effektivt som det første. Forfatterne av dagens bok, som for øvrig er til salgs bak i lokalet her, til den nette sum av 250 kroner, og det er et tilbud som bare gjelder i dag. Forfatterne de argumenterer for at høyresiden er langt bedre enn sentrum-venstre på å ha ordet, og dermed folket, i sin makt. Og forfatterne det er Sara Gunnerud, som er språkviter, utdannet ved Stockholms universitet. Hun jobber som språkkonsulent, og ikke minst er hun forfatter av en svensk bok som handler om en del av det samme som denne, og som heter Ordens makt i politiken. Om den skrev Aftonbladet i sin anmeldelse at det var en anvendbar bok som øppnar øynene og faktisk skapar forutsetninger for at avlesa politiske utspill. Altså en bok som gjør oss i stand til å tolke det vi har blitt fortalt. Jeg har hørt Sara snakke om dette før. Jeg vet hva dere har å glede dere til. Vegard Harsvik er forfatter av dagens verk og dessuten boka Blåkopi. Han er AP-mann og kjent i bevegelsen for å være nei-mann på sin hals. Det gjelder EU, altså ikke sånn generelt. Han har vært statssekretær og politisk rådgiver i så mange departementer at det tar rett og slett for lang tid å gå gjennom det. Han har jobbet i en lang rekke politiske organisasjoner, og i dag er han en av LO-lederens aller nærmeste medarbeidere. Hvis man hadde hatt spinndoktorer i LO, så ville det vært Vegard. Men det har de selvsagt ikke. Så derfor heter jobben til Vegard leder for samfunnskontakt og strategi. Disse to her skal nå ta oss med inn i våre egne hjerner og ned i underbevisstheten bak kulissene i politikken og gi oss innsikt i hvordan retorikk og politikk henger nøye sammen. Og ikke minst hvorfor høyresiden er best på det, mens vi i sentrum må skjerpe oss. Vær så god, Sara. Väldigt morsomt att vara här. De säger att i Norge så förstår man svenska. Det gäller ju inte tvärtom. Jag hoppas att det stämmer och ber om ursäkt för om jag är obegriplig. Det vore väldigt hemskt av mig att vara det. Jag är examinerad språkkonsult i svenska från Stockholms universitet. Och har gått en utbildning som utbildar språkexperter som hjälper svenska myndigheter och företag och organisationer att kommunicera med klarspråk, att vara begriplig och tydlig. Så är jag inte tydlig så vore det väldigt, väldigt hemskt för mig. Jag är också socialdemokrat. Men jag brukar säga att jag först och främst är demokrat. Klarspråk handlar om att demokratisera det offentliga språket och göra det möjligt för vanliga människor, enklare människor, att förstå vad myndigheter säger. Det tycker jag är en väldigt viktig del av en demokrati, att man som medborgare kan sätta sig in i de frågor som avhandlas. Och det här är saker som är väldigt viktiga i den politiska debatten. Jag brukar säga att alla som håller på med politik har ett ansvar för kvaliteten i det demokratiska samtalet. Att vi har alla ett ansvar att inte manipulera med språket. Språket som system är så flexibelt att det går att göra precis vad som helst med det. Det går att manipulera något helt otroligt mycket med språket. Men ett ansvar för demokratin betyder att man ska inte göra det. Jag kom in i 2008 i Socialdemokraterna och kom in i ett parti som var helt paralyserat av vad den svenska högern höll på att göra med Sverige och med det politiska språket. Nya Moderaterna hade då retorik som... Nu ska vi se om det här fungerar. Så. De kallade sig för arbetarparti. De sa att de stod för full sysselsättning. Och för Socialdemokraterna så var det här som någon hade stulit hans barn eller någonting.
alltså känslan av att bli bestulen på sina honnörsord var jättestark. Och man kunde, alltså, det här hände och man kunde inte sätta ord på varför det kunde hända. Eller vad man skulle göra istället. Så det var väldigt paralyserat stämning. Och samtidigt så pratade man mycket om att Nya Moderaterna i Sverige lurade människor. Slog dunstare i ögonen på dem. Och jag som språkvetare kom in i allt det här och såg att men jag har ju mina yrkeskunskaper som kan förklara vad det är som sker här. Varför det här kan hända. Och mycket viktigare, vad vänstersidan i Sverige borde göra för att kunna tävla med det här. Så det började jag göra. Och gjorde under en del år, föreläste folkbildade i Sverige. Och det resulterade sen i den bok som den boken har idag är en norsk version av, kan man säga. För det är så att språk och tankar hänger ihop mycket, mycket mer än vad vi tror att det gör. Språket och vår syn på verkligheten hänger ihop och formar varandra. Utifrån de ord man använder på saker i samhället kan man få folk att tycka att någonting är bra, att någonting är möjligt, att någonting är omöjligt eller helt värdelöst. Och det är en otroligt stor makt som man kan använda till sin fördel. Många av de tekniker som vi beskriver i boken är varken onda eller goda i sig. Teknikerna är neutrala, men de kan användas till onda och goda syften. De kan också användas av olika lag i politiken. Och jag tycker inte att något av de lagen är... Okej, nu ska jag skärpa till mig här. Rasister är onda. Det så kan vi säga. Men jag tycker inte att konservativa egentligen är onda. Trots att jag är progressiv. Det finns olika sätt att se på världen. Olika viljor att som ska ideal att prägla samhället. Och det, man kan använda de här teknikerna för att få igenom den agendan. Så skulle jag vilja säga. Om vi tittar på de här orden som Moderaterna använde, så pratar de om till exempel att det ska löna sig att arbeta. Det är någon som inte håller med om det? Nej, det håller ju alla med om. Alla tycker att det ska löna sig att arbeta. Men innehållet bakom de här orden i Moderaternas politik, det var att de ville sänka skatten bara för de som arbetar. Vi har alltså en annan skattesats i Sverige för den som är arbetsledig eller den som är sjuk eller den som är pensionär. De betalar en högre procentsats i skatt på sin inkomst eller än den som har exakt lika många kronor i inkomst men får det via arbete. Det ska löna sig att arbeta. Vega, då formulerar jag det väldigt bra första gången jag träffar dig. Det är en straffskatt på sjuka och arbetslösa. Men när man formulerar det som att det ska löna sig att arbeta så låter det väldigt fint. Så genom att packa in det man vill åstadkomma i någonting som ingen på ytan kan vara emot, så är det mycket lättare att få igenom den agendan och få det att synas. Det och väldigt mycket annat beskriver vi i den här boken, hur det här går till och varför det fungerar. Men språk och tankar hänger ihop och språkvetenskapen ger bra verktyg för att kunna prata och analysera om det. Tack så mycket så länge. Kan vi se. For det er egentlig bare å bruke flanellograf. Hvis det er noen som har gått på søndagsskolen her. Det finnes de som sier til meg at du, Vegard, som er så opptatt av språk. Valgkamp er jo en fest for alle som er opptatt av språk og kommunikasjon. Du må jo ordentlig kose deg når du leser dagens aviser og ser på TV-sendinger og ser på hvilke virkemidler som brukes. Det stemmer ikke. Jeg er ikke klar om å ha et distansert forhold til språk og kommunikasjon.
under valgkampen er en skjelvende, geléaktig klump av nerver. Fordi politikk betyr noe. Språk og kommunikasjon betyr noe for hva slags politiske løsninger som blir valgt, og hva slags hverdag virkelige folk opplever. Det er ting som står på spill i arbeidet med kommunikasjon, og jeg greier ikke å se på sånne oppslag som dette her, og si, ja, ser hva du gjør der, Per, flom av flyktninger, ser hva du gjorde i dag i Dagblad TV når du forlot studio og havna i en offerrolle selv i en debatt om flyktninger. Snedegjort. Jeg greier ikke å være der. Fordi at politikk handler om virkelige mennesker. Politiske løsninger handler om folks virkelige hverdag. Men det er noen språklige bilder som er interessant å se nærmere på i denne valgkampen. Dette for eksempel. Hvordan skildrer vi det som skjer med flyktninger som banker på vår dør i Europa? Hvilke språklige bilder har vi som utgangspunkt når vi diskuterer det? Er det en flom av flyktninger? Er det en strøm? Er det en bølge? Hvilke ord vi setter på det betyr noe for hva slags løsninger vi finner. Hvis det er en flom, hva gjør man med en flom? Man bygger murer, man bygger diker, man bygger demninger. Man verger seg mot en flom. Den integreres ikke. Så hva slags språklig bilde vi velger på flyktningekatastrofen i Europa? Enkeltmennesker eller en flom, en upersonlig strøm? Det har noe med hvilken politisk løsning vi greier å finne. Det er andre bilder også som konkurrerer om folks hoder og oppmerksomhet. Vi står oppe i en vanskelig økonomisk situasjon i Norge. Er det arbeidsløshet der enkeltmennesker blir arbeidsløs, der folk og lokalsamfunn settes i en vanskelig situasjon, der man roper etter virkemidler, der man har behov for at myndighetene griper inn for å berge både enkeltfolk og lokalsamfunn, eller er det en nødvendig, men tung omstilling som norsk næringsliv må gjennom? Hvordan vi tenker om løsningene her, det henger nøye sammen med hva slags bilde vi har av problemet. Og det er ikke rart at dette er fra budsjettkonferansen som regjeringen hadde i forrige uke. Det er ikke rart at Høyre og Fremskrittspartiet helst snakker om omstilling i stedet for arbeidsløshet og arbeidsledighet, fordi de vet at de har større troverdighet i fornying, omstilling og modernisering enn å bekjempe arbeidsløshet. Og ikke A-tekst noe vitenskapelig tungt verktøy, men hvis du sjekker hvor ofte Erna Solberg snakker om omstilling kontra arbeidsløshet og arbeidsledighet, så ser du at hun er nevnt dobbelt så mange ganger i forhold til ordet omstilling som i forhold til arbeidsløshet og arbeidsledighet. Tilfeldig. Neppe. Heller ikke tilfeldig når Siv Jensen snakker om at skattetrykket i Norge skal ned. Skattetrykket. Skattetrykket, det henger sammen med skattelette. Og det er jo en helt liten historie i dette med skattetrykk og skattelette. Det er noen som er slemme og onde, som trykker folk ned. Og så er det noen som er helter i fortellingen, som kommer å lette folk opp når skattelettelsene kommer. Og det er ikke bare i Norge at vi har den diskusjonen om hva slags språk vi skal bruke på høyresidens arbeid med å senke skattenivået. I hele den vestlige verden så er dette en diskusjon man har. Frank Lund, som vi skriver om en del i boka, er den store helten blant republikanerne. Mann som har æren, mener mange, for at tax relief har erstattet tax cuts i den offentlige debatten i Storbritannia, nei, i USA. Og i
den konservative avisen eller tidskriften Minerva, så skrev man allerede for mange år siden om hvordan man måtte hente inn Frank Lund sin måte å tenke på og benytte dem i norsk politisk debatt. Man måtte for eksempel slutte å kalle arveavgiften for arveavgift. Man burde kalle den skatt på død i stedet, eller dødsskatt. Sånn at det er ikke tilfeldig når Siv Jensen faktisk sier at vi burde kalle arveavgiften for skatt på død. Det er noe som er hentet direkte fra forbildene på høyresiden i USA. Man kan lære mye av hvordan høyresiden i Norge jobber, systematikken i det, ved å se på hvordan man har jobbet i USA. Et annet eksempel på hvordan ord styrer hvordan vi tenker, det er når Robert Eriksson la seg var mot endringene i arbeidsmiljøloven. Skal vi se, hva er dette med flanellografen her? Der, så hadde Aftenposten dette oppslaget, der 7 av 10 mente at en fleksibel arbeidstid var bra for arbeidstaken. Et trygt, fleksibelt og familievennlig arbeidsliv var overskriften på pressemeldingen som Robert Eriksson sendte ut når han la frem endringene i arbeidsmiljøloven. Og folk synes altså at dette med en fleksibel arbeidstid er bra. Men hvis man spør hva folk mener om flere midlertidige stillinger, som er det lovforslaget egentlig handler om, så er 2 av 3 imot. Altså folk tenker forskjellig rundt en mer fleksibel arbeidsmiljølov enn de tenker rundt en arbeidsmiljølov som åpner for mer fleksible stillinger. Så ord har konkret makt for hvordan vi tenker, for hva vi mener, og den som eier språket eier også mye av konklusjonene av løsningene i den politiske debatten. Tusen takk skal dere ha. I tillegg til forfatterne har vi også med oss en av Norges aller fremste eksperter, både på kommunikasjon i seg og på politisk kommunikasjon. Kjell Terje Ringdal lever ikke bare av språk, han lever for det. Han er førstelektor på Markedshøgskolen i Oslo. Han har en mastergrad fra Universitetet i Aarhus, og til forskjell fra mange andre som underviser på norske universitet og høyskoler, så har han også hatt ordentlig jobb. Han har vært direktør i Mercano Dynamo blant annet. Han leder hvert år det nok så sagnomsuste Washington-seminaret. Han er kjent for sine gode analyser, verbale slagkraft og skarpe tunge. Ta godt imot Kjell Terje Ringdal. Kjell Terje, du har jo lest denne boka og veldig mange andre bøker om dette, og du har også skrevet flere bøker om retorikk selv. En av dem heter Kunsten å overbevise. Hvor viktig er det hvordan man sier ting? Og hva er det som skal til retorisk for at politikere skal vinne valg? Å forstå at ordene har makt, men at de samme ordene også kan skape avmakt hvis man ikke legger handling bak det man ønsker å få gjennomført. Jeg kan godt tenke meg å begynne med en grusom situasjonsbeskrivelse og en iskald analyse av hvordan det står til der ute. Er Lila her? Lila, en av mine favorittstudenter? Nei. Hun var ikke på dagens forelesning, men hun var her, og det er jo fint. Så hun ville da sannsynligvis vært en av de som klarte å svare mer på spørsmålet: hvem er ordførerkandidat i Oslo? Jeg vet det. Og da ble det så stille. Så når jeg antydet at det er en hyggelig mann med eventyrstemme som heter Fabian, så bare, ja, der er det, ja. Han hadde de hørt om. Og hvem er ordførerkandidat for Arbeiderpartiet? Jo, da var det litt nølende han Raimond. Hva mener disse om eiendomsskatt? Taust. Hvem er for og hvem er mot? Taust. Hva mener Venstre, mon tro, om eiendomsskatt? For. Det mente de fleste, altså helt feil. Så det jeg forsøker å komme frem til er at når jeg da møter disse fantastiske unge menneskene 7:45 en mandag morgen, og vi er sammen i 4 timer, så får jeg dels en enorm glede over å møte unge mennesker, og en
fullständig förtvivlelse över hur vanskligt det är att nå fram. Dere som sitter här sammen med Lila är undantaget. De fleste som man ska nå med ordene, for det takk for veldig kloke og gode betraktninger, de kloke ordene som altså skal nå helt fram, har problemer underveis. Og den andre tanken jeg har gjort meg i dag er jo da at jeg har sendt en av mine sjeldne Twitter-meldinger, fordi jeg så også vår uvenn Per Sandberg ble sur over at noen sang noen å hate, og så gikk han. Og da tenkte jeg at det synes jeg var litt snort, fordi hun tok jo bare en låt hun hadde ytterst i skapet. Og det han gjorde, og det da overgangen til mitt neste poeng, det han gjorde var å gjøre en retorisk handling, det å gå. For det å gå uten å si et ord er også retorikk. Det å forstå at mine handlinger gjør en forskjell og fører til en bevegelse. Og jeg tror at Fremskrittspartiet har på en måte truffet en slags kode, og det er tål at sånn cirka 70-80% av befolkningen hater deg, håner deg, erter deg. Men det de da vet er at hvis vi bare holder oss fast i masta, så er det 20-30% som klapper på det vi gjør. Så hvis du orker altså denne kalde fientligheten, så vil de ganske... Altså ganske vanvittige påstander, og som dere da skjønner, jeg stemmer ikke på Fremskrittspartiet, de vil på en måte gi politisk makt. Og det er et interessant poeng, helt uavhengig av ord, som jeg også da er veldig tilhenger av, og som er helt nødvendige for å nå fram. Men vi må også tenke mange strategier for å nå fram til mine flotte studenter, og til alle de andre som man da ønsker å få med på den vakre demokratiske dansen. Sara? Jag håller verkligen med i det du säger. Och en av mina viktigaste poänger tycker jag, eller vår nu mer än vår, det är svårt att ändra det där. Det är ju att ord och handling måste hänga ihop. Det är bara så politik får trovärdighet. Och jag skulle också förklara socialdemokratins tillbakagång i Sverige med att det har funnits och finns ett förtroendegap. En förtroendebrist som har kommit ur att ord och handling har inte hängt ihop. Svenska socialdemokrater har inte tagit steg för att verkligen öka jämlikheten i Sverige på väldigt, väldigt många år. Väldigt många här inne var inte födda då senast. Så ord och handling måste hänga ihop. Men en annan sak som jag tänkte på när du sa det där, det är ju det här att dina studenter hade inte koll på vad partierna föreslår. Det är inte studenternas fel. Det handlar ju om, man kan liksom inte, man ska inte önska sig med liksom ett bättre art av medborgare. Det går inte. Man måste nå fram till människor på de sätt som fungerar. Man måste göra det som fungerar. Och då måste man slå an och få saker att kännas viktiga och förklara dem på ett sätt som människor förstår. Väldigt mycket av politiken är så teknisk och känns totalt ointressant för människor, och det är också ett demokratiskt problem. Men alltså jag lurer på det. Alltså hvis man tar för exempel då ett enkelt ord som du var inne på, Vegard, skattebyrde, eller hvis någon skriver som du är rammet av skatteökning. Så hvis man stopper upp och tänker i ett och ett halvt sekund, så skönner ju alla att här är det någon som prövar att ge dig en negativ känsla. Faktisk så er det så enkelt at man kunne jo tenke seg at det ikke virker på oss. Det er en grunn til at man gjør dette er jo at det faktisk viser seg å virke. Og det er jo folk som bruker året av sitt liv på å studere de mekanismene som gjør at det virker. Og det er noe av det vi skriver om i denne fantastiske boken som jeg får kjøpt her borte. Er at vi er mye mindre styrt av den klare fornuft enn det vi liker å tro. Og særlig på venstresiden i politikken så har vi en sånn enorm tro på at bare vi greier å legge fram tall og statistikker og tiltak og tusener her og tusener der, så kommer folk til å skjønne
vem det som står for de riktige løsningene. Så sånn det ikke. Hvis man spør folk hvor mye er en milliard, så tror folk at ja, det er en litt stor million. Hvis du spør hvor lang tid tar det å telle til en milliard? Hvis man, en øvelse. Hvor lang tid tar det å telle til en milliard? Og da tenker jeg kanskje tre uker er de som tar hardest tid. Hvis du teller en per sekund, og da tar høyde for at du må snakke veldig fort når det kommer 344 millioner watt, du teller en per sekund, teller 16 timer i døgnet og sover i 8, så må du altså telle i 47 år. Ja. Do the math. Før du kommer til 1 milliard. Men ja, dette har ikke folk noe forhold til. Så når vi snakker om tusener på tusener og milliarder på milliarder, så når vi ikke fram til folk. Vi må snakke om de tingene som folk er opptatt av, og ta kampen om verdiene og snakke om verdiene. Mennesker, ikke milliarder. Kjempe verdier, vær så god. Det er mange ting. Jeg har bare lyst til å sitere Roar Flåten, som i løpet av ett døgn gjorde noe som var litt håpløst retorisk, men i det samme døgnet så slo han tilbake. Og det viser altså forholdet mellom ordenes avmakt og handlingens makt. Tidlig en morgen så sa han på Dagsnytt klokka 10, jeg satt i bilen og hørte følgende: tilbudet ligger i den nedre del av intervallet i forhold til hva man kan se at glidningen vil bli i frontfaget. Tilbudet ligger i den nedre del av intervallet i forhold til hva man kan se at glidningen vil bli i frontfaget. Jeg har altså pugget dette, jeg holdt på å kjøre av veien og tenkte, dette er interessant retorisk, hva er det han holder på med? Dette skal altså gå ned gjennom min kropp som en stor elg nedover halsen. Og jeg tenkte, her har man et problem. Og så ble det en liten debatt utover dagen. Jeg ble spurt om hva jeg mente om det. Jeg sa at det er jo tomt da. Og jeg er ikke helt sikker på om jeg forstår hva han egentlig mener, selv om jeg tror jeg aner retningen på det. Og da kom den samme Flåten tilbake litt senere på ettermiddagen, og så sa han, for å si det helt tydelig, er det jævla dårlig tilbud. Og det som var så fint var, for da så jeg Flåten, store, flotte, kraftfulle mannen, og da hørte jeg noen effektive ord som korresponderte med kroppen. Og da er vi inne på, hva er det som egentlig overbeviser? Det som overbeviser, og dette er da funnet ut av for 2500 år siden, er tre K-er. Du overbeviser hvis du har kompetanse. Du må kunne sakene dine. Det andre er, du må ha karakter. Du må være et godt menneske som vi stoler på, som har dyder, som holder avtaler, og som ikke tuller med andre mennesker. Og det tredje er altså kommunikasjon. Eller som Aristoteles sa, du må vise velvilje. Du må snakke på en måte som gjør at omgivelsene forstår deg. Og når de tre tingene henger sammen, så vinner vi fram. Tilbudet ligger den delen av intervallet vi får tilbake og sier at glidningen blir frontfaget. Det er kompetanse. Og den appellerer ikke til noen. Så ren kunnskap er kanskje det farligste av alt. Du må koble kunnskapen med en form eller med en karakter. For man behøver ikke være flink, men du må i hvert fall ha enten veldig sjarm eller veldig taleevner. Jeg kan si det at jeg intervjuet jo Flåten mellom gjennom mange år, og det er en mann som aldri har sagt jeg. Han sier bare vi. Ja, ikke sant. Veldig effektivt. Sara? Jeg holder med deg, virkelig. Men i politikken, vi som holder på med politikk, måste virkelig forstå en sak. Og det er hur fundamentalt ointresserade de allra flesta människor är av det vi är superintresserade av. Alltså man kan inte bara börja i förnuftet. För att människor bryr sig inte. De vill hålla på med golf eller gå på bio eller helt andra saker. Man måste fånga deras intresse. Så man måste väcka känslan först. Sen kan förnuftet komma. Men väldigt ofta så gör vänstersidan i både Sverige och tyvärr även här i Norge. Tvärtom. Kan du ge ett exempel? Nej, det kan du inte. Och den är för bra. Du ska få ta det efterpå. Vegard, varför är högersidan bättre på retorik än centrum-vänstersidan? Det har ju inte alltid varit så. Men på ett tidspunkt, och det kan faktiskt tidfästas till ut på 70-talet, så satte man sig ned bland annat i USA och sa att här har
den liberale venstresiden vunnet et slags tankehegemoni. Så dette med mangfold, ulikhet, deling, likeverd, likhet, det de verdiene som da vokste fram av 60-tallet og 70-tallet. Dette må møtes. Vi har andre verdier som vi er opptatt av skal løftes fram i samfunnskampen. Så ulikhet, konkurranse, det skal lønne seg å arbeide, enkeltmenneskets frihet, marked og disse tingene. Og så har man da jobbet planmessig med å få gjennomslag for dette. Paul Chaffey, som er statssekretær og som tidligere har vært direktør i NHO, sa det allerede for mange år siden at høyresiden må slåss mot det han kalte for venstresidens godhetshegemoni. At alt det som venstresiden stod for, frihet, likhet, brorskap og så videre, det var det folk oppfattet som godt. Og hver gang man la fram et statsbudsjett, så var spørsmålet fra reporteren, ja, men er dette nok til kommunene? I stedet for å spørre, er ikke dette for høy skatt å belaste vårt næringsliv med? Ikke sant? Så man måtte ta den kampen. Og derfor så lagde man tenketanker i ulike land. I Sverige har man Timbro, i Norge har man Civita, som har som formål å vinne hegemoni i debatten. Og ikke bare hvert enkelt valg, men vinne debatten om hva man diskuterer, hva som er viktig i valg. Og så har det da forplantet seg til at man er blitt dyktig på kommunikasjon. Man har gått fra Høyres slagord i 2003 var mer igjen for pengene. Ikke sant? Og bildet man brukte på hjemmesiden var en neve euro. Overskriften mer igjen for pengene. Nå handler det om mennesker og ikke milliarder og litt blå fluffy hjerter. Ikke sant? Dyktig kommunikasjon. Jeg vil gjerne ha det eksempelet, kjente jeg. Ja, nå ble jo det vi kan, for det var veldig fint det Vegard sa, så vi kunne gjerne fortsatt på det. Men eksempelet da om forholdet mellom fornuft og følelser er som å fri til en kvinne ved å vise henne ligningsattesten. Det hjelper ikke, det kan være at du har både inntekter og hybel og bil, men det er ikke sikkert at det blir kjærlighet, og sånn er det også i politikken. Det kan godt være at du har gode politiske poenger, og at du har et fantastisk partiprogram, og gode regler for bondfradraget på skatten. Men det skaper ingen entusiasme, og det er der problemet ligger. Vi må ha folk liksom opp og ut i gaten, og vi må bli glad når vi hører politikken. Og derfor mener jeg Fabian Stang burde være Belzebub i denne forsamlingen. Han er så charmerende, han er så bra, den mannen. Han snakker jo nesten ikke politikk, men han har så fine skjorter. Og han snakker som Torbjørn Egner. Han har ikke lyst til å bli venn med Fabian Stang. Altså, vi snakker om en mann som klær av seg på offentlige fester. Sånn altså, ja. Og han tenker litt på det også. Men der har vi på en måte bildet på en politisk trussel. Men Sara, altså, ikke sant? Vi snakker her om tenketanker som vokser fram gjennom 10 år og på høyresiden og sånn. Altså, alle på sentrum-venstre siden er jo ikke idioter. Man har sett dette komme. Man kunne jo se for seg at man kanskje hadde gjort noe med det. Hvorfor i alle dager har det blitt sånn? Hva er galt med sentrum-venstre? Er det det som er frågan? Den har ju ett svar. Och jag skulle säga, nu ska man inte vara elak mot världen egentligen, men du beskrev Agendas filosofi, en mer kunskapsbaserad samhällsdebatt. Det är ju bara förnuftet. Vi måste ha förnuft och känsla tillsammans. Centrumvänstersidan har slutat göra de saker som byggde det djupa, breda stöd för det samhälle vi vill skapa. Vi har slutat göra de sakerna. Högern har börjat göra de saker som fungerar. Det är helt enkelt så att vi gör inte tillräckligt mycket av rätt saker och vi måste göra det. Men det är det här förnuftsidealet som du pratar om, Vegard. Det är så svårt att bryta igenom det. Men vi måste ha den kombinationen av förnuft och känsla. Men jag tror också att det handlar om att vi har pratat alldeles för lite om språket. Vi har pratat jättemycket, eller ja, i Sverige i alla fall, har vi pratat jättemycket om alla miljoner som näringslivet satsar på den långsiktiga opinionsbildningen. Alla tankesmedier, böckerna de ger ut.
ledarsidorna, all den infrastrukturen som de bygger upp och pratat om, vi har inte tidningar längre. Men vi kan nå igenom om vi använder språket bättre. För det är en stor del av vad de gör. Alltså, det är ju som sett från utsidan lätt att tänka sig att vänstersidan och de som på något vi brukar politik på väldigt många områden av livet har en lite sån vanskligare förklaringsjobb än de som i större grad säger sån ja, målet vårt är egentligen mest möjlig marknad och mest möjlig frihet till alla och ja, det är ett väldigt enkelt budskap liksom. Massa frihet, massa marknad, färdig med det, flotta saker. Lättare att strömlinjeforma det än sån nu ska vi bygga fällskapet där ute i kommunen och det där jag håller verkligen verkligen inte med om. Det där är en sån, det är så lätt att gömma sig bakom det där. Det handlar om att vi gör inte grundjobbet. Högern har varit jätteduktiga på att prata om sina värderingar, prata om det samhälle de vill ha och få människor med sig på det. Vi tror att vi kan hoppa över det steget och få människor med sig igen ändå. De vill, högersidan tycker att det är bättre att människor får klara sig själva. I stort sett. Alla ska ta ansvar för sitt och det ger ett bättre utfall för alla. Vi har också en sån kärna. Vi har det, men vi pratar aldrig om den. Och våran kärna, det är att vi tror att samhället blir bättre om vi litar på varandra och samarbetar och tar gemensamt ansvar. Det är kärnan till nästan allting som centrum vänstersidan gör. Men vi glömmer bort att prata om det och därför får vi inte människor med oss. Vegard? Det lär sig att göra och bygga dessa tingarna också in i de orden vi brukar. Och vi skriver i boken nu om det som skedde i Norge på begynnelsen av 2000-talet efter att du hade fått succéprojektet Stoltenberg I-regeringen. Är det någon som husker den? Hvis det är någon som inte husker det så är det skikligt dåligt. Tog över makten. Gjorde masspolitik, stupte på meningsmålingene, tappte valget. Mm. Men en ting som var en stor succé var utdanningsdepartementet. Der jeg på den tiden jobbet sammen med Trond Giske. Og vi stod midt oppe i en stor debatt om privatisering av skolen. Og du hadde sterke krefter, et flertall på skolen på Stortinget, som da ønsket en mer liberal privatskolelov enn det vi stod for, og ville åpne for flere private skoler. Og på den ene siden så hadde du det de kalte for friskoler, og det er jo et genialt ord, friskole, ikke sant? Og vi hadde enhetsskolen. Og enhetsskolen, vi hadde vært igjennom mange skoledebatter, både Trond Giske og jeg, og det var likhetskverna og ensrettingen som lå i ordet enhetsskolen. Så da fant vi på et nytt ord, nemlig fellesskolen. Og gjennom å løfte ordet fellesskolen inn, bruke det som betegnelse på den skolen vi ønsker, så kunne vi definere regjeringen og Arbeiderpartiets skolepolitikk på nytt. Fellesskolen, der vaktmesterdatteren går sammen med direktørsen, der katolikken går sammen med humanetikeren, der man lærer hverandre å kjenne på tvers av sosiale, kulturelle og religiøse skillelinjer. Fellesskolen. Og vi gjorde et lite søk på A-tekst, og så at norske medier i tiden fram til år 2001 hadde brukt ordet fellesskolen en til to ganger i året fra 1950 og fremover. Mens fra 2001 så er ordet fellesskolen brukt 3000 ganger cirka i norske medier. Så det er altså mulig også for venstresiden å bevisst lage seg nye begreper og fylle dem et godt og nytt innhold. Men du snakket i sted om innholdet. Er det sånn at venstresiden og sentrum mangler verdiene? Har de blitt borte på? Er det det som er problemet? Eller er det bare å skaffe seg noen sånne folk som det er og sette seg ned og få på plass noen sånne gode ord som man sender på mail til alle? Dette er vanskelig, men det kan se ut som om dette er skyggesiden av velstanden. Igjen, mine referanser er de 100 studentene jeg møter, som når jeg spør dem, ja, hva brenner dere for? Hva er dere redde for? Hvordan ønsker dere at livet skal bli?
Og da får jeg ikke noe svar på det heller ordentlig. Ja, det litt kjipt med studielån, at det kommer litt sent, og det litt trangt, og de må jobbe mye deltid. Altså, dette jo små helter. Men det akkurat som om flammen, altså det store prosjektet, den store frustrasjonen, den blir overtatt av høyresiden. Og at de som nå på, de som var på opprørssiden, de har mistet kampen. Og at den flammen som da var der, og som skapte begrepen, og som skapte entusiasmen, den vant. Men når man da har sett ut til at tilsynet at man har tapt det, så skjer det noe. Men hvis jeg bare får lov, for å si som Kåre Willoch, hadde du spurt om media, så hadde jeg sagt, det en medial problemstilling også. Norske medier livredde for ikke å more sine tilhørere. Derfor blir politikken sukret med gøyale folk fra P3, som skal liksom forklare politikken på en sånn kvikk måte. Og så det en formatering, det en politisk formatering, som gjør at debattene foregår inne i en trang korridor, og hvor altså de ansvarlige partiene løper frem og tilbake, så dulter de litt borti hverandre, og så blir små utslag store. Mens de som står utenfor korridoren, Sverigedemokraterne, Donald Trump, Miljøpartiet De Grønne, alle FRP, alle de som ikke ansvarlige, de får lov til å rope ut sine klare meldinger, og så virker det som en slags forfriskning av debatten, og så vinner man fram. Så Donald Trump, Miljøpartiet De Grønne, har kommet i en slags veldig merkelig allianse, nettopp fordi de utenfor korridoren. Og jeg ser at Ivar Hippe her. Du husker sikkert Tines kjedeligste fotballkamp. Det var altså det var Østerrike som måtte vinne 1-0 over Vesttyskland, som måtte tape for å begge gå videre. Og sånn har også norsk politikk blitt. Det bitte små debatter innenfor en formatert virkelighet, og der blir vi, og så syns mange at dette var kjedelig. Nå jo Arbeiderpartiet og Høyre fortsatt stort sett de største partiene ved valg, så og, altså, det dere skriver om jo da nettopp at høyresiden lykkes, og de andre ikke gjør det. Det er kanskje et litt annet bilde enn dette, eller det begge deler, skjer begge deler samtidig? Oi, det var en jättesvår fråga. Jag kan inte tillräckligt mycket om norsk medielandskap för att kunna på något sätt förhålla mig till det som du sa. Så jag får hålla mig till det som jag känner från Sverige. Och där så, vår mediebransch är under en fruktansvärt omvandlingstryck. Journalistyrket som profession brutaliseras och proletariseras i en otroligt hög takt i Sverige. Vilket gör att journalister har otroligt mycket mindre tid att göra research, att vara påläsa nog, att kunna ställa frågor. Allting ska ske jättesnabbt och redaktionerna skärs ner. Och det ger en sårbarhet för agendor som är väldigt olycklig. Samtidigt är det ju fortfarande så att det som engagerar människor. Och det som engagerar människor säljer också tidningar. Så en bra dramatisering av en politisk konflikt lockar fortfarande. Mm. Är det så att journalister är mindre bevisste nå än för att de i större grad lar politiker bruka språk och bilder och gengir det? Jag ville kanske nästan tänkt att det var omvänt, men så vi ser ju hvordan ord som oppmyking av arbeidsmiljøloven for eksempel, hvordan det vinner fram og nå husker jeg ikke tallene her, men det gjengitt i boka, hvordan man bruker disse høyre ordene sniker seg inn i språket og blir forutsetninger for spørsmål, for eksempel hvorfor er du mot en oppmyk, eller der er mot denne oppmykingen av arbeidsmiljøloven, ikke sant? Og da har man allerede i spørsmålene lagt inn en masse forutsetninger. Og det er utrolig viktig at dette har Sara skrevet mye om, hvordan man ikke må godta de forutsetningene og de såkalt falske valg man blir stilt overfor. Og ikke gå inn i debatten på
premissene som motstanden setter. Vi har et eksempel fra norsk debatt hvor man blir hvor Høyre i Oslo påstår at Arbeiderpartiet vil skape økonomisk kaos. Så svarer Arbeiderpartiet, og så setter avisen overskriften: «Nei, vi vil ikke skape økonomisk kaos». Det er det verste man kan gjøre. Man benekter den innrammingen, og gjennom å benekte innrammingen, så bidrar man bare til å forsterke den. Takk. Jeg skal stille dere et siste spørsmål, men nå åpner vi snart for spørsmål fra salen, sånn at de som er interessert i det, og det håper jeg flere av dere er, kan være så snill og reise seg opp og begynne å gå bort til mikrofonen. Vi vil gjerne ha mange spørsmål, men det er viktig at de er nettopp det, spørsmål. Innlegg kommer til å bli kuttet av med hår hånd. Det er det bare de som sitter her oppe som får lov til å holde. Vær så snill og presentere dere. Og dere trenger ikke å rekke opp hånda, bare beveg dere bort her, så hjelper min kollega Tor å holde orden på dere hvis det blir horder. Nå er det 2 uker til valget, og det er jo forskjellige grupperinger, som noen partier som sliter en del. Er det liksom sånn, hjelper det med god retorikk de siste 2 ukene? Er det liksom at hvis du bare setter deg og tenker ut noe smart nå, og så setter i gang og får det rundt overalt, og Twitter og engasjement, og Facebook er kanskje litt bedre hvis du faktisk vil nå noen folk, men eller er dette her en øvelse som må gjøres over langen, som må gjøres, jobbes med lenge og systematisk? Det är alltid, alltid bättre att göra lite än ingenting alls. Alltid bättre att göra lite än ingenting alls. Man måste börja göra det som fungerar. Och då hinner man kanske inte göra allt perfekt på 2 veckor. Men man hinner göra en del, och man måste göra det. Så man kan inte säga att det är bara 2 veckor kvar, så vi fortsätter att göra det som inte fungerar. Hur blir det bättre? Det er et stort spørsmål. Jeg har tenkt mye det siste på hva var det som skjedde da utenriksminister Støre gikk fra kongekommunikatør til tåkefyrste. For det har nå på en måte noen har funnet ut at det er han. Og jeg har tenkt på det som en slags hendelse, som en slags grunnleggende lur kritikk som noen har tenkt ut. Og at rundt den problemstillingen så ligger det en beredskap. Igjen, jeg sier til mine studenter, de skal ikke lære retorikk for å overbevise eller lure noen eller få noen til å kjøpe Mercedes. Men det å forstå at retorikk er også en beredskap mot det du blir utsatt for. Det å forstå og fortolke og analysere, for der er den boka god, altså. Dere må kjøpe den boka, der det ses folks der oppe. Men det å forstå at retorikk handler også om det du blir utsatt for, og en fortolkning og en slags beskrivelse av hva skjer med meg nå, det er mitt svar på et eller annet spørsmål, men det er i hvert fall, jeg mener at det er viktig det. Takk skal du ha. Da åpner vi for et spørsmål fra salen. Hei, jeg heter Vetle, jeg er student ved Universitetet i Oslo, og også Norges kreative høyskole, som du nesten er affiliert med. Men det har vært veldig kult å høre på dere nå. Dere har snakket mye om hvordan høyresiden har brukt ordene til å sette agendaen. Men er det ikke sånn at venstresiden gjør akkurat det samme? Hva er det, hvis det er et problem at høyresiden finner på nye ord som dødsskatt og så videre, er det ikke et like stort problem at venstresiden gjør det samme den andre veien? Og hva kan eventuelt løsningen bli? Må vi finne opp helt nøytrale ord? Må det komme fra språkrådet? Eller hva skal vi gjøre? Sara? Jeg kan svare på det. Jeg var forresten her i Oslo i våres på språkrådets nordiska klarspråkskonferens og pratade om demokrati utifrån de här sakerna som jeg pratar om nu. Språk är inte neutralt och ska inte vara neutralt. Och dödsskatt, de tycker så, och det får man ha respekt för. Det är en massa värderingar och olika åsikter i samhällsdebatten som språket kan använda som redskap för att föra fram. Så det är inte, jag tycker inte att det är ohederligt att kalla det för dödsskatt. Verkligen inte. Och det är inte ett problem om centrum-vänstersidan tar fram sina egna ord.
Det är på samma sätt som jag brukar säga att vi till vänster, vi har inte monopol på ord som frihet eller rättvisa. Högern tycker också att deras politik leder till ett bra samhälle och leder till rättvisa och till frihet och allting som är gott. Man måste använda språket schysst, hederligt, men vi måste använda det för våra värderingar. Vegard? Det var så gott sagt att det är fint att se. Det är ett spörsmål till, varsågod. Hejsan. Jeg ble nylig oppmerksom litt på retorikkens makt når jeg diskuterte med en SV-er, og når vi diskuterte heldagsskolen. Og igjen har jeg møtt flere SV-ere som, eller unge, eller sosialistiske ungdommer, som på en måte argumenterer og forsvarer heldagsskolen, men igjen og igjen uttrykker at de er veldig misfornøyde med navnet heldagsskole, at det er veldig misvisende og og sånn som han, SV-lederen, sa, at Venstre er jo enige med oss, bare vi vil ikke kalle det samme. Hvorfor da ønsker SV, eller sånn, tviholder på det ordet, når de ser at det skaper så mye forvirring og miskommunikasjon? Hva betyder det? Jeg forstår det ikke. Heldagsskolen, det betyr at barna skal gå på skole cirka like lenge som foreldrene jobber i dag, så går jo særlig minst bare 3-4 timer om dagen. Mm. Takk. Noen? Ja, nei, det er en god observasjon, og det er ikke forbudt å ombestemme seg. For hvis man ser at det språket man fører og de bildene man bruker ikke fungerer, og ikke uttrykker det man ønsker å uttrykke, og ikke når frem til folk, så er det lov å tenke på nytt. SV har jo, for mange år siden, så avduket man et nytt partisymbol og en ny kampanje med rundkjøringsskilt og slagordet ut av rundkjøringen om at man bryter med de gamle traltene og finner på nye løsninger. Og så var det en journalist på pressekonferansen som sa, du, unnskyld, hvis man skal ut av rundkjøringen så må man da svinge til høyre. Alltid til høyre, faktisk. Ja. Og det hadde de ikke tenkt på. Så da forsvant både rundkjøring og slagår, og jeg har aldri mer sett. Kan jeg bare kort svare, for det er to veldig gode spørsmål og fine observasjoner. Og jeg har ikke noe svar på hva man bør gjøre, men det er helt klart at sentrale politiske begreper bør gå gjennom en sånn slags generator, en slags filter, hvor man spør seg selv om, skaper dette begrepet, skaper det entusiasme? Får det folk sinte, lei seg, opprørte, glad? Så den test tror jeg man alltid bør gjøre. Og heldagsskole er jo ikke bare negativt. Min sønn ble for øvrig SV-er, han er 11 år, og han var altså, gikk opp og ned på Karl Johan forleden. Og han kom hjem og sa, jeg har blitt SV-er, og det var fordi det var to saker som var bra. Og den ene var faktisk heldagsskolen. Han sa, det kan jo høres litt kjedelig ut å gå på skolen hele dagen, men jeg slipper lekser når jeg kommer hjem. Så det er et potensial her altså for den fremtidige velgeren. Også bare varm mat på skolen. Han er halvsvensk, og han er sjokkert da, over at man ikke får varm mat. Men jeg tror altså, rett og slett begreper som appellerer til en annen følelse. Jeg har noen spørsmål fra Twitter. Har dere noen eksempler på gode retoriske oppfinnelser fra venstresiden, og da kanskje helst i nyere tid? Kan jeg få begynne med en da? Ja. Den er jo ikke god, den er jo helt forferdelig, men den er interessant. Og det er Jens Stoltenberg som da han skulle forklare skattereformen, eller pensjonsreformen, hvor han sa alle skal få mer, men de som ikke får mer, de får litt mindre mer. Så da var det i hvert fall et forsøk på å beskrive det. Men jeg må jo si at det er jo fantastisk mange gode politiske talere. Og jeg tror felles for dem alle er en anstendighet. Altså Francis Sejersted har vi nå snakket om en uke. Det er en mann som alle mennesker i alle partier kunne ha stemt på, fordi han var anstendig. Og jeg tror veldig på anstendigheten og ordentligheten. Dersom en politiker er det, så er mye gjort. Sara? Jag tycker ju att det är den värsta frågan man kan få, för jag har ju så svårt att hitta bra exempel. Men vi har inte pratat så mycket om metaforer idag, men det är otroligt och otroligt viktigt verkningsmedel. Och jag... Och det finns sådana metaforer som är väldigt, väldigt bra.
Jag tycker till exempel att jag kan ge er en metafor som jag tycker ni ska använda. Och det är att den likvärdiga skolan i Norge, eller norsk skola, ska göra för era medborgare det som gör att Norge är så bra på skidor. Ni är jättebra på skidor. Varför är ni det? Jo, för att skidor är en folksport i Norge, så ni hittar alla talanger. Ni hittar alla talanger och kan utveckla dem så att de kommer fram och tar medaljer av oss. Vi är lite sura på det. Men så ska skolan också vara. Alla barn ska få utveckla sina talanger så att ni hittar dem och så att de kan växa och utvecklas och nå sitt fulla potential. Så det är bra för den enskilde och det är bra för hela samhället. Så skolan ska vara som skidsporten. Ja. Vegard? Jeg har jo snakket om fellesskolen, et annet ord som, om ikke det har vært så mye brukt av sosialdemokratiet, så har jo miljøbevegelsen lansert begrepet monstermaster. Og det er et genialt begrep. Jeg jobbet i avis da det kom, og det var en sånn deilig dag. For hvem kan være mot, hvem kan være for monstermaster? Det er helt umulig faktisk. Og siden vi nå befinner oss med agenda som vertskap, så synes jeg jo bildet av Downton Abbey-samfunnet som Agenda lanserte rundt debatten om ulikhet og når Piketty kom til Norge, om det var sånn at vi var på vei mot Downton Abbey med en stadig rikere overklasse og stadig større forskjeller mellom folk. Det er faktisk veldig morsomt, for de har blitt spurt i ettertid, eller blitt forklart i ettertid at Thomas Piketty har skrevet mye om Downton Abbey, og det har han overhovedet ikke gjort. Det er bare vi. Men metaforer er... Ja, han har skrevet det etterpå. For det er jo sterke saker. Metaforer er det som går rett inn og setter seg på godt og vondt. Og den som... Og metafor på gresk betyr flyttebyrå. Det betyr å flytte noe fra et sted til et annet. Og det å flytte et begrep fra et område til et annet har fryktelig effekt på godt og vondt. Den svenske kongen sa en gang Sverige står på kanten av stupet, og nu er det viktig å ta et steg framåt. Og så ler vi, ikke sant? Fordi vi ser det krystallklart hva som skjer. Og Jens Stoltenberg sa vi har vår månelanding. Sterke saker. Alle elsket det begrepet. Så blir det hevdet at det ikke ble noen månelanding, fordi vi glemte ikke uttrykket. Det satte seg så fast at han ble fotfull på det begrepet. Så sånn sett, det er beviser for at metaforer, de gode metaforene, de svinger. De dårlige, de blir også husket. Jeg vil bare få lov til å minne om i forbindelse med det her med månelanding, siden det jo handler om klimapolitikk, som vi i Agenda jobber mye med. Det var Apollo 11 som landet på månen, ikke nummer 1. Ja. Et spørsmål til fra Twitter. Altså, dere sitter her, må vel kunne sies å være tett på sentrum, venstresiden, i hvert fall deler av den i midten. Du sitter her, du det er ikke sånn at du dette som skjer lar du forbigå deg i stillhet, det kommer tydelig og klare råd hele tiden. Hvorfor klarer ikke sentrum venstre å stoppe høyresidens retoriske dominans når man er så klar over situasjonen? Altså, vi er jo ikke det. Okay. Vi er jo verkligen inte det, och det är det vi måste bli. Vi måste sprida den här kunskapen. Vegard och jag har skrivit den här boken för att den här kunskapen ska kunna spridas i Norge. För den finns inte. Verkligen inte. Insikterna finns inte där. Och vi måste bilda oss, vi måste sprida dem. Det är faktiskt så svårt och så enkelt. Vegard, då ska du få sista ord. Nå er det jo utrolig mye bra også som skjer og som gjøres i valgkampen fra både Arbeiderpartiet og resten av bevegelsen, la oss ikke glemme det, og ikke minst sentrum venstre. Utrolig mye flinke folk som har denne innsikten inne, men det er vanskelig å være konsekvent og helt ut til fingerspissene gjennomført. Og det er kanskje lettere. Vi har et eksempel i boka med moderaterne i Sverige som sendte rett og slett ut en ordliste til sine lokallag og sier dette er ord vi skal bruke med smilefjes, og disse ordene bruker vi ikke lenger. Vi sier det er slutt på å snakke om privatisering, vi kaller det mangfold.
i stedet. Så sendte man det ut, og så ble det så. Hvorfor gjør ikke dere det? Jeg bare ser med gru for meg at vi skulle sende ut brev til Roy Pedersen i LO i Oslo med hva Roy Pedersen får lov til å si og ikke lov til å si. Fordi dere har rett og slett problem med å eie frihetsbegrepet fordi at alle er så opptatt av frihet at de vil ikke være samkjørt. Det er mye individualister, og det ligger et strøk av anarkisme inne på venstresiden, som gjør at man kan ikke enstrette gjennom å gi folk beskjed om at nå har vi suttet her på Youngstorget og laget noen lure ideer, dere har bare å innrette dere etter det. Sånn fungerer det ikke. Men